Ja, jeg fyller den. Nei, jeg skal ikke gjøre det. Jeg håper man kan høre meg nå, fordi jeg har prøvd å lage denne videoen her kanskje tre ganger om denne saken. Men nei, lyden funker ikke. Det er helt håpløst. Hva jeg har prøvd å lage video om er at GoPro Hero 5 suger. Rett og slett, det suger. Og det så du sikkert på titelen også. Ja, det suger. Fordi jeg hadde først Hero 4 Silver med skjermen bakpå. Det var perfekt. For når jeg kjører til vanlig, så bruker jeg looping mode. Jeg trodde jeg hørte at GoProen slo seg av, så jeg måtte stoppe og sjekke. GoPro Hero 4, perfect, fordi når jeg kjører til vanlig, så bruker jeg looping mode. Så den tar opp i 5 minutter, og så etter de 5 minuttene, så begynner den å slette de forrige 5 minuttene da. Så 6. minuttet er liksom skrevet over det første minuttet. Og så når jeg stopper og kjører, så lagrer den de siste 5 minuttene. Som er perfekt. Hvis noe skjer, lagre. Så har jeg lagret de siste 5 minuttene. Og på Hero 5 bruker jeg det samme. Det funker som det skal, og da funker lyd også. Men når jeg skal vlogge, eller når jeg skal bare filme lang film som er lengre enn 5 minutter, så bruker jeg Quick Capture. Som betyr at du bare trykker på knappen, og så begynner den å filme fra den er slått av til den slått av på, begynner å filme i vanlig 1080p. Og så når du er ferdig med det, så trykker du på knappen, så slutter den å filme, og så slår den seg av med en gang. Det er perfekt. Så gjør jeg det på GoPro Hero 5 da? Nei, null lyd. Søk på nett hvorfor det skjer flere ganger, det er derfor jeg har prøvd å lage en vlogg, men det har ikke gått. Så søk på nett, det er tydeligvis en softwarefeil som du ikke har fikset igjennom, og den ble lansert i november. Funker ikke med det, greit. Da prøver jeg vanlig 1080p, bare vanlig mode, uten quick capture eller looping. Begynner å filme med det, null lyd. Ikke noe lyd på hele vloggen. Så bare se meg kjøre rundt og rage. Som vanlig. Er det med mikrofonen? Jeg har mikrofonadapteren på GoPro 4. Kostet den 250, og du kunne ikke kjøpe den fra noen andre enn GoPro. Så eBay sin funket ikke, som jeg lærte ved å kjøpe den, og så feilet jeg. Så det funket ikke, så jeg kjøpte GoPro sin da. 250-60 kroner. Funket fett, og den er tynn. Det er bare en ledning, hvor den ene siden kobler inn i kamera, og så setter du et sånn mikrofonkabel inn i den andre siden. Funker fett. Men neida, det skal de droppe ved å lage en ny greie der man må koble til med USB-C. Ja, greit, USB-C er dritkult, så det går bra. Men nå må jeg skru ned musikken litt. USB-C-adapter, som du kan koble mikrofonen i, og en lader i. Men den er bulky F. Den henger på siden her, og lager lyd i over 200. Ikke at jeg kjører i over 200, men den lager lyd i over 200. Og den vil ikke feste seg på noe heller, det suger. Så jeg prøver å feste den med dobbeltsidetape. Nei, funker ikke. Fordi den har sånn plastikk som dobbeltsidetape ikke setter seg på da. Oi da. Hva skjedde her nå? Kom igjen. Nice. Nice, mate. Du kan ikke rykke ut på en vei. Dumme gutt. Ja, bra jobba. Den USB-adapteren, den er gigantisk. Jeg må feste med zip ties på hjelmen min. Strips altså. Og så fortsatt vil den ikke funke når med GoPro Hero 5, den vil ikke ta opp lyd. Så jeg vurderte nesten å gå tilbake til Hero 4, men jeg liker talestyringen på GoPro Hero 5. Og videostabiliseringen, men den har jeg ikke lagt noe merke til, så den er bare win-win, den bare kommer med. Så jeg har prøvd å lage vlogg et par ganger med sykkelen. Og så prøvd å lage video om problemet. Men det får jeg ikke lagt fordi det fucker opp. Så nå har jeg resettet. Baller oss å kjøre rød Chrome E92. Nice, nice. Prøvde å lage video om problemet, men det går jo ikke, siden det er problemet. Men nå har jeg resettet GoPro'en til original firmware som den kom med.
Og jeg har prøvd hjemme, så det skal gå. Jeg burde ha lyd nå, ellers så rater jeg på grunn av det her og gir opp YouTube. Nei, det er ikke opp YouTube. Oh my god, det skitner vannet der. Ja, smart. Jeg sitter på 100 grader, i 21 grader, med skinnjakka på, og jeans og vanntette slash lufttette sko, og jeg svetter! Jeg har ting i jakka, så jeg håper ikke jeg mister dem nå. Er å prøve å lage 2-3 videoer i uka denne sommeren. Men vi får se hvordan det går. Og min neste video, jeg planlagt at før jeg legger ut en video, så skal jeg ha en ny video planlagt. Så jeg skal fortelle hva neste video er før i liksom videoen dere ser på nå. Skal jeg fortelle dere hva neste video er, sånn at jeg er nødt til å legge ut video om det. Så neste video er walkaround av sykkelen, sånn alle ekstra deler og alt utstyr som er satt på, og noen specs hvis dere vil, hvis dere ikke visste det da, sånn der hvor mye veier, hvor mange hester den har og ting som det der. Så da ses vi i den neste videoen da. Hva er for mye kjøp? What? Hørte dere det, eller? Shit! What? Hva var det? Var det flammer? Si at det var flammer, please! Kom igjen da, få litt flammer. Det var bra lyd, ass! Shit! Det var kul lyd! GoPro start recording!